Magnus Carlsen får lov til å fortsette å spille Champions Chess. Hockey nå, i kveld møtes Vålerenga og Stavanger Oilers til storoppgjør, og Citizen bør frykte Stian Solberg, som blir omtalt som et supertalent. 16-åringen spiller fast for blåtrøyene og er spådd en lys framtid. Idrettslaget er i krig. Nå blir det huskestue her på kanalen, og så er det full runde i norsk hockey i kveld på TV.